Jeg kunne faktisk godt latt være å skrive. Det er tross alt ikke noen plikt. Etter krigen har jeg vært en diskret mann. Gudskjelov har jeg aldri som enkelt av mine gamle kolleger hatt behov for å skrive mine memoarer, hverken for å rettferdiggjøre meg, for jeg har ingenting å rettferdiggjøre, eller vinningshensikt, for jeg tjener ganske godt til livets opphold som det er. Jeg angrer ikke på noe. Jeg har gjort jobben min, det er det hele. Hva angår mine familieanliggender, som jeg kanskje også skal fortelle om, så raker de bare meg. Og for det øvrige, mot slutten, har jeg kanskje sprengt noen grenser. Men da var jeg ikke lenger helt ved mine fulle fem. Jeg vaklet. Og rundt omkring meg raste jo verden sammen. Jeg var ikke den eneste som mistet hodet da. Det må dere innrømme. Tross alle mine skavanker, og dem har det vært mange av, er og forblir jeg blant dem som mener at det eneste uunnværlige i menneskelivet er luft, mat, drikke og avføring, samt søken etter sannhet. Resten er valgfritt.